Hei på deg som skal starte opp OneNote for første gang. OneNote en fantastisk programvare, og den kommer i flere versjoner. Du har en versjon for mobiltelefonen, du har en versjon for iPad, du har en versjon som du ser til venstre her på skjermen min, som skrivebordsversjonen. Og for å gjøre det ekstra forvirrende på PC-er, så har vi en versjon som heter OneNote Windows 10, og så har vi versjonen OneNote, som du ser nede til høyre her, som som er da nettversjonen av OneNote. I tillegg så har vi enda en, og det Mac-versjonen av OneNote. Dette skjønner jeg litt forvirrende, og fram til nå så har det vært sånn at det har ofte vært forskjellige utviklerteam som har utviklet de forskjellige versjonene av OneNote. Dette har ført til forskjellig funksjonalitet. I 2023 bestemte endelig Microsoft seg for å satse videre på det jeg mener den beste versjonen, nemlig den som heter skrivebordsversjonen. Og så vet jeg at målet til Microsoft at nå skal alle versjonene bli etter hvert seende like ut og ha samme funksjonalitet. La oss starte opp OneNote skrivebordsversjonen for aller aller første gang. Eller kanskje noe vi skal gjøre enda før det. Det kan jo hende at du ikke har den på din datamaskin. Så hvis du går ut i nettleseren, og så går du til det som heter office.com eller portaloffice.com, så kommer du til en startside som ser noe ut som denne her, men som ser helt sikkert annerledes ut hos deg. De forandrer seg nemlig hele tiden og personlig tilpasset. Det første siden du kommer inn på når du logger deg inn i Microsoft 365. Og uansett hvordan versjonen ser ut, så vil du ha en knapp her borte til høyre som heter Installer apper. Hvis du går inn på Installer apper, så kan du installere Microsoft 365 med Word, Excel, PowerPoint og så videre, og selvfølgelig da OneNote i skrivebordsversjonen. Du kan også installere enkeltapper hvis du vil det. Men går du inn der og installerer det, det forutsetter selvfølgelig at du administrator på egen datamaskin for å kunne få installert dette. Men du har likevel en mulighet for forvirring. For når jeg skal starte opp OneNote, så går jeg ned på oppgavelinja som ligger nederst på skjermen og skriver OneNote. Nesten alle har en sånn søkerute i en eller annen form, og så skriver jeg One. Og det du vil se at jeg får da opp flere versjoner. Jeg får opp den som heter OneNote for Windows 10. Det nå den gamle versjonen som vi anbefaler å ikke bruke. Så har vi den nye versjonen som OneNote, og så klikker jeg på den, og så får jeg opp OneNote i den siste versjonen. Nå har det jo vært veldig mange forskjellige versjoner gjennom årene. Noen har vendt seg til å ha menyene på toppen, og noen har vendt seg til å ha menyene borte til venstre. Fortvil ikke, selv om du nå bruker skrivebordsversjonen, så kan du gå inn på skillekortet visning, og her har vi noe som heter faneoppsett. Her har vi vannrett, det den du ser her nå, og så har vi det som heter vertikalfane. Og det at du får her borte til venstre, så får du alle fanene til notatblokkene dine. Nå det egentlig å velge seg et faneoppsett, og så går du på fil, og så velger du ny for å opprette en ny notatblokk. Men det skal vi se på i neste film.